Hei. Du kan kalle meg en uteligger hvis du vil. Det er jo nesten det jeg er, siden jeg alltid sover i hengekøya. Som regel ute, men noen få ganger inne. Jeg har sovet i hengekøya siden 5. juni 2020. Jeg husker nesten ikke hvordan det er å sove i senga, for jeg elsker å sove i hengekøya. Nå skal jeg fortelle deg hvordan det er å sove i hengekøya. Hva var egentlig grunnen til at jeg begynte å sove i hengekøya? Korona! Samfunnet stengte ned, aktiviteter uteble, og det er hjemmeskole. Norgesferien måtte planlegges, og mamma og pappa gikk til innkjøp av hengekøyer. Første natta ute var helt fantastisk. Og jeg synes det var så gøy og inspirerende at jeg bare fortsatte og fortsatte, og plutselig hadde gått en måned, og jeg gjør det ennå. Man kan jo kalle det et koronatiltak med suksess. Jeg elsker å sove i hengekøyet fordi jeg sover best der. Det er ekstra deilig når jeg rigger meg med en liggeunderlag og sovepose. Det blir litt magisk å lese med hodelykt i mørket eller under stjernehimmelen. Når jeg ikke leser, så pleier jeg å se på månen eller stjernehimmelen. Når det er fullmåne, så gir det et godt leselys. Når jeg sover hjemme, har jeg hørt mange rare lyder. Jeg har både hørt drev og rådyr i tillegg til småfuglene og insekter. På våren og forsommeren så er det småfuglene som er mest aktive. Men på sensommer så er det mest gresshopper. Begge deler er fint å både sovne og våkne til. På høsten har jeg ikke hørt så mange dyrelyder fordi det er mest vind. Når jeg legger meg ut og tenker når det uler og blåser, for jeg føler sånn at jeg er ute i skogen. Det er en god følelse. Lukter derimot har vært litt vanskeligere å legge merke til. Men på våren så lukter det av til møkk. For der vi bor så er det et jord like ved. Og når moden har sprøyt av møkk, så frister det ikke alltid å sove ute. Men jeg gjør det jo likevel, for jeg elsker å sove i hengekøye. Jeg har mange gode minner etter å sove i hengekøye. Et av mine beste minner var i sommer. Da var vi på hengekøyetur på Malløya utenfor Grimstad. Vi hadde hengt hengekøyene opp under noen trær, så at når jeg våkna kunne jeg gå rett og bade. På den ene kvelden blåste det veldig. Da ble jeg nesten vugget i søvn sammen med lyn av bølgeskull på sauene. Da fikk jeg skjønnhetssøvnen min. Det var utrolig deilig å sove i hengekøy på Nøy. Men litt kjedelig ble det vekt av noen sauer som breket. Her sov jeg en natt sammen med onkelen min, og en natt sammen med mammaen min. Men resten av familien sov i telt. Det som er fint med sånne turer, er at man kan gjøre det med andre. Uansett hvor jeg skal sove eller overnatte, har jeg med meg hengekøya. Om det skal være hos kamerater, hytteturer, mommo og morfar, farmor og farfar, har han alltid med meg. Jeg har til og med en fast plass på hytta til farmor og farfar i Bærdalen på verandaen. Det er ofte litt kaldere på fjellet, men det er ikke noe problem så lenge jeg har gått med tøy. På de kaldeste dagene har jeg alltid på meg gode sokker, tøfler, ullundertøy, hjemmestrikket ullgenser, lue og bøff. I tillegg til liggeunderlag og sovepose har jeg også et regnstyrskinn. Men det viktigste av alt er uansett hvor jeg skal sove eller overnatte, at jeg har med meg hengekøya. Samme ekstra tøy, sånn at jeg kan tilpasse opphenget på hengekøya. Når jeg sover hjemme, har jeg en fast plass på verandaen. Men hvis det regner vannrett inn eller er over minus 10, da må jeg sove inne. Men da er jeg så heldig, for pappa har satt opp 2 kroker i veggene på rommet mitt som passer perfekt i hengekøya. Det er kanskje ikke det samme som å sove ute i hengekøya, men jeg sover i hvert fall i hengekøya. I løpet av året eller neste år vil jeg sove enda mer ute på tur. Drømmen er å sove i hengekøya på Gallepiggen. Selv om det kan være utfordrende å finne et oppheng der. For å avslutte vil jeg anbefale dere å prøve noen netter i hengekøya. Kanskje dere også blir hekta.